Hei og velkommen til vlogg, ikke all verdens vlogg, men en 19 verdens vlogg, altså en juni-vlogg. I dag er det da 31. mai, men jeg tenkte jeg kan tjuvstarte litt med juni-vlogg. Jeg tenkte at denne vloggen her skal jeg vlogge frem til å være til søndag. Nå begynner eksamenperioden min frem til tirsdag. I hvert fall det med yrkesliv, eller yrkesfaglig eksamen i hvert fall. Jeg må spørre om jeg tok opp i muntlig, da. Ja. Så jeg skal ha praksisk eksamen på tirsdag. Så da vet dere. Og ja, jeg har sminket meg, eller jeg har ikke sminket venninne, men jeg har sminket meg. En venninne av meg var nettopp, jeg dro for over timer siden, kanskje. Og jeg er veldig fornøyd med sminket meg, så det ble... Jeg vet ikke om det er min. Jeg synes jeg er sånn veldig sånn roselig. Ja, nei, jeg vet ikke. Men nå er klokka 15.26, ja, det er 31. mai. Jeg har skiftet. Jeg har stått på trening ikke alt for lenge. Sånn at jeg skal dra på trening. Så skiftet jeg i trening nå. Ja, og så er det veldig varmt, så jeg går med shorts. Men jeg skal ta på meg en russegenser. Russehoodie. Som dere vet det. Men nå trenger jeg å spise litt mat for trening. Og det blir lefser. Og etter det så skal jeg spise noe annet. Da en veldig god måltid jeg liker å spise. Det er ikke rømme, men yt sin proteinyoghurt i vanilje. Den er veldig god. Og så oppå det må jeg toppe. Og da tar jeg kanskje banan. Eller og musli. Ja, det gjør jeg. Nå liker jeg TikTok-ene nå. Men da tar vi med proteinyoghurt, hvis det er noe her oppe. Det har vært litt greit. Det resten med proteinyoghurt og litt banan for å få litt sunn måltid. Før jeg trener, prøver litt proteiner. Nå har jeg tenkt å sitte meg ute litt, få litt farge på kroppen. Mens jeg ser litt på TikTok, kanskje. Egentlig. Så jeg skal vise antrekket til treningen min etterpå hvor ting er fra å sånne ting. Ja, det er dårlig lyset. Men nå er klokka, jeg må snakke litt lavt. For andre lyset er sånn nå. Veldig dårlig lys. Kanskje jeg skal gå her. Nå er klokka 23.32. Jeg har gjort hyperveidetrene min og... Jeg tenkte i morgen så kan jeg vise min hyper på morgenen. Og en av dagene så kan jeg vise det. Kanskje neste vlog. Min kveldsrutine. Og da er jeg på sminke. Her er mine arr. Jeg tenker ikke å sitte på badet da. Jeg viser til min visere. Ja, nå er som sagt klokka veldig sent. Jeg er 23.33, og så må jeg ta medisinen min. Så ja. Jo, et merke jeg vil anbefale til. Så du pleier, det er faktisk det merket her. SheCare. Den ser en solution to tar Herbital. Den er god. Det er liksom, det er sånn gel, cleansing gel. Som bytter cleansing oil, bruker jeg, vil jeg si. Som synes jeg er veldig, veldig god. Huden er å gjøre veldig bra på. Jeg har brukt opp noen fotoskremmens også. Den snakker dem, og jeg synes den er også veldig god. Det merket er, jeg har fått det samme farge sterkt. Jeg vet, jeg har også toner. Så nå i sommer så skal jeg kjøpe mer av disse her, det produktet her, det her, hvertfall denne glensen her, og masse av det merket her, fordi jeg synes det er veldig bra og sånt. Det var veldig sånn, og det sier en øyekrem, og jeg kan vise egentlig hvilken. Kjøpte ikke for lenge siden Makey Mecca sin Go Out Your Eyes Avocado Eye Cream med avocado oil. Kjøper jeg til vitamin E. Den synes jeg er veldig, veldig. Jo, veldig drøybrutt, og det er mye. Nå her kommer jeg til å være veldig mye, og jeg liker å bruke lyset på. Jeg liker å bruke på morgenen, men jeg bruker mest den på kveld, egentlig. Så den her prøver jeg å teste ut nå. Ja, så jeg og igjen oppdaterer den kanskje løpet av juni og sånt. Nå har jeg fått det på rommet. Dere er... Ja, det er ikke så mye, eller ja. Som sagt, jeg var på trening. Jeg var på treningsdag. Og jeg skjønner at jeg litt har litt en leg day. Det er noen dager når jeg trenger at jeg hater det. Jeg bare hater rev og revit.
Det jeg gjorde det ikke, liksom. Oi. Revere liksom ryggen min. Men i det siste så har jeg elsket å trene leggdøy. Jeg gjorde bare 360 på fredag, fordi der ser jeg denne armer, og det er siste jeg gjorde det til 13. januar. Og det er liksom halvt år siden, så det lurer på hvordan det blir. Jeg har på en måte prøvd å få en liten en treningsrutine. Jeg har ikke treningsrutine siden nå var det. Siden januar. Så jeg har vært liksom på treninger noen ganger i februar. Og litt i mars. Eller, ja, og så begynte russetida. Og da orket jeg ikke. Men når jeg var i et forhold, så prioriterte liksom ikke trening. Jeg prioriterte liksom kjæresten. Min tid, da var det kjæreste. Basically han, og familie, og venner. Det var egentlig det det gikk ut på hverdagen, liksom. Jeg har her kjøttbotter fries. Og vanlige fries. Da kom det folk til å spørre, hvorfor har du vanlige fries og kjøttbotter? Okay. Dette var tydeligvis en beskjed fra makkeren. Da fikk jeg gratis kjøttbotter fries. Nei, vanlige fries. Og så ville jeg ha kjøttbotter fries, fordi makkeren har fått igjen tilbake kjøttbotter fries. Og det er det beste jeg vet. Men jeg ville snakke litt med dere at om en ting. Og det er at om folk har spurt meg om jeg er tilbake på YouTube. Bekjent har spurt meg om jeg er tilbake på YouTube, eller om jeg har sluttet på YouTube generelt. Og det har jeg ikke. Jeg har tatt på en måte en kippelarnet pause i det hele tatt. Det ble bare en pause. Fordi jeg postet ikke sånn kanskje jevnlig siden januar. Og det beklager jeg veldig for, men det skjedde mye i livet mitt. Eller skjedde, jeg begynte å date en fyr. Og så begynte det en greie, så jeg ble sammen. Slå opp. Og så er det sånn at, hva, russetiden startet, da sa jeg at jeg kommer til å være aktiv på i russetiden. Jeg hadde tenkt å poste en vlogg ut av noen videoer for russetiden, men det skjedde jo ikke, fordi jeg følte jeg var liksom nesten hjemme. Jeg var med han fyren jeg var sammen da. Så jeg var med han sine venner da, dere skjønner. Så det var sånn, når jeg var hjemme, så var jeg basically bare slappet av og sånt. Og jeg var med familie og sånt. Så ja, jeg fikk meg for eksempel ikke år bursdagen min. Fordi det var liksom midt i russetida. Og så ja, hadde jeg liksom ferdig med litt med venner og sånt den dagen. Så jeg ble veldig glad for at min dagværende kjæreste gjorde, og mine venninner gjorde det. Men ja, jeg er tilbake på YouTube. Jeg har lyst til å poste, være litt aktiv nå i juni. Selv om det blir veldig travel i juni for meg. Eller sånn, travel i juni. Det er mye som skjer i juni for meg. Det blir det. Men jeg skal prøve så godt som jeg kan nå. Nå har jeg blitt single, og da har jeg litt mer litt i sosiale medier, som sagt. Fordi jeg følte jeg var, altså når jeg er nyforelsket, og egentlig holder på med en fyr, eller er mye med en gutt, en fyr da. Da er jeg skikkelig på, eller skikkelig sånn at, ja, dette, hva skal jeg si, skikkelig mye på den fyren da. Så, det er egentlig det. Så jeg var skikkelig nyforelsket, og da jeg er nyforelsket, så ser jeg bare på han. Dere skjønner, dere vet hvordan man er nyforelsket. Så det er sånn, det, jeg tenkte på bare han, at jeg skulle være med han, og fortsette på han. Og, ja, dere skjønner, mitt sosiale liv da. Jeg har fortsatt sosiale liv, men så jeg er tilbake på YouTube. Jeg skal passe så mye i sommer, vet jeg. Jeg skal ikke vlogge i juli da. Da er jeg så i Spania. Da vlogger jeg heller på TikTok. Så hvis dere vil følge med på min behandlingsreise og sånn, så må dere gå inn på og følge meg der. Jeg har blitt noe med, og altså igjen tilbake på TikTok. Tilbake på sosiale medier. Jeg har mye tid til det. Så jeg er glad at liksom, kanskje det ble, liksom, det ble slutt, men på en måte ikke. For da nå har jeg mer tid til å filme for dere, poste mye på Insta og YouTube. Selv om kanskje YouTube ikke er så inn lenger, men jeg liker fortsatt å dokumentere i mitt. I dag er det forresten torsdag. Klokka er 19.03. Når jeg snakket med dere i går, så ble det sånn at om hva er programmet for YouTube er, og sånn, jeg husker ikke, jeg har så dårlig hukommelse.
jag snackar i hvert fall om liksom om ja, plan och sånt och vad som ser med YouTube och sånt och med YouTube-bloggen och sånt. Men det är liksom så stött fram för att hon får minne på kort, minnekort liksom, så det menar jag det jag gjorde igår, det är medicinen min. Och jag, vad gjorde jag? Såg det på YouTube. Och jag tog en del resten av dagen. För det, jag har slappat av, det trängte jag, jag sov ut. Det trängte jag för examperioden då. Dricker en box med Pepsi Max. Eller inte, jag begynte att dricka lite mer som man ser i boxen i sån flaska. Det är också här som ProProud sin chokomelk. Och jag gör det, och jag tänkte att jag kanske tar mig till skolan imorgon. Synare för jag drar på träning liksom imorgon. Men jag köpte i stad också Reese's. I mitt liv så har jag aldrig testat ut. Aldrig testat det Reese's. Det är med pianötter. Och jag är väldigt glad som pianötter. Shakes. Jag är väldigt glad i Snickers. Ja, jag ska prova att öppna medan jag håller det kameran här. Det är lite vanskelig. Det är en pianötter smör. Jag har lite smakt pianötter smör. Jag vet inte, men jag är väldigt god. Så ser det in ut. Det är lite dåligt lyssna, men jag har inte testat ut Prepub sin chokolade proteinpudding. Den här. Jag liker väldigt gott chokladmjölken, alltså protein chokladade shake, tror jag det heter. Cirka, men den ska vi testa ut. Jag tror egentligen att jag borde ha pudding, så då tar vi det. Den är väldigt god. Det kan jag bara säga. Jag vill nog uppdatera och spisa nog proteiner, för jag tränar, börjat att träna som fast grej. Har fått i rutinen med. Och den ting jag fått i rutinen med är att rida varje dag, nästan varje dag. Men nästa ser lite på YouTube. Chilla lite, gör mig hyvla lite i det håret mitt och sånt, och jag gör det. Bin också med sån där ser mitt hår och sånt. Det må jag bli mer flinkare på. Och så blir rydding här, för det sminkebordet ser inte ut för igår. Klär men på den stolen min, så jag må rydde in i skapet. Och så spiser jag det mens jeg ser på YouTube. Så snakkes vi med sannsynligvis. Morgen må bli en skikkelig hektisk dag. Slow down, hold on, take a breath. If I could, I'd make maybe less. Something in my brain causes stress. So come on, make me feel different. You wanna hold, don't hold back. Oh, your little drama's got me mad. And I don't need to tell you facts. You know I always want you back. God morgon! När man kaffe, jag tror jag tog i den stor koppen här, därför det tränger jag. Jag tror inte mig en del kaffe idag. Sant? Men nu ska jag laga mig proteinyoghurt, eat proteinyoghurt. Och pölse som jag har, så det är det jag må koka upp nu. Och jag har gjort min hudlärare till som ni ser, eller som ni ser, filmar den faktiskt idag. Så det är egentligen det jag gör, när jag nu har nå nylig så den kremen, den solkrem, den har begynt jeg nettopp på, fordi min tog for strøm, faktisk. Den gikk tom bare. Hvis ikke, ikke noe greier. Men nå har jeg tenkt å lage meg for frokost, og så ser jeg litt på YouTube. Og kle på meg, og det greiene, og gå på butikken, kjøpe meg til middag i dag. Og sånn, og så tror jeg må begynne med eksamenøvingen, fordi det trenger jeg. Nå drikker jeg litt kaffe. Se på min tur. Men jeg tenkte å snakke litt om en ting som jeg har vært lenge å ta opp. Generelt på YouTube. Og det er en ting som jeg synes er veldig trist. Jeg skulle ønske det ikke skjedde. Men sånn er livet. Jeg har jo vært i et forhold i 3 måneder og sånn. De som vet det, de vet det. Og jeg er jo selvfølgelig offentlig person, og jeg sa egentlig til dere på YouTube
at jeg ikke har tenkt til å dele forholdet mitt. Vil jeg ha noe sted, at det skal være privat. Men når man er nyforelsket i den perioden der, for jeg, så er liksom det eneste du har lyst til å gjøre er å vise til verden at du er samme person. Og sånt. Og det klarte jeg å gjøre. Men i tidligere forhold så la jeg faktisk ikke bildet ut av dem. Så, men den personen her, så var jeg så skikkelig nyforelsket. Jeg har aldri vært nyforelsket på lenge, og tenkte, vet du hva? Kanskje det er liksom kjekt å dele det, da. Så jeg delte det på Instagram, jeg la også følge ut på Facebook, og jeg får noe annet, ja, det skjønner jeg. Men på Instagram, vi fokuserer oss på Instagram, og sånt, da jeg la i bildet han, selvfølgelig har jeg slettet de bildene på Instagram, fordi jeg er ikke sammen, da blir det litt rart at jeg skal ha bildet av min ex på Instagram, liksom, hvis dere skjønner. Men ja, Jessheim er jo ikke, jeg kom fra Jessheim, Jessheim er ikke så jævlig svært sted, så da, den dagen det ble slutt mellom meg og han, så fikk han rykte på seg, at han har vært utro, og jeg fikk masse meldinger, du, eksen din, han du var sammen med, han har vært utro mot deg. Og da tenkte jeg, nei, det kan faktisk ikke stemme, det var et falsk rykte. Så det jeg har lært opp av årene, hvis jeg hadde fått sånn melding når jeg var 16 år, når jeg er 19, da hadde jeg seriøst dessverre trodde på det. Men jeg vet innerst inne at den personen som jeg var sammen med her, ikke kunne, han hadde ikke hatt hjerte til å gjøre det mot meg. Og jeg snakket med han om det, og han sa til meg, Alisa, jeg setter pris på at du ikke trodde på det ryktet der, at du trodde helt på meg. Og det er jeg veldig glad for. Og jeg snakket liksom med vennene hans, mine venner, og våre bekjente, våre venner liksom. Og det var felles venner og sånt. Så han kunne alle i sitt liv hatt hjertet til å gjøre det. Og den personen som lagde rykte selvfølgelig har nå lagde litt sånn rykte om mine venner og sånt, og det er veldig trist, og jeg vil heller høre på, jeg vet hva mine venner har gjort og gjør, og jeg vet hvor godt hva de hadde ikke gjort og sånt, dere skjønner. Så folkens, bare ikke tro på dumme falske rykte om dine venner og folk. Jeg måtte, jeg er tilbake når jeg måtte ordne noen ting, men det skulle si der at poenget mitt med det her er at det er ikke bare å være offentlig person, selvfølgelig det er positive ting, men som en år, så spør rykte om det er falsk om deg, men at, om, også etter hvert om dine venner, men der går grensen faktisk. Så neste gang jeg ser dating ut, har jeg forhold med dem, og så var det liksom, jeg stod med å dele bildet av han, men kanskje ikke med en gang. Og så er det sånn, jeg bare delte bare ett bilde! Og så, jeg fikk jo mange likes da, så ikke bare å være offentlig person, og når det går ut over mine venner, da tenker jeg bare, å fy, da blir jeg faktisk irritert. og jeg støtter venner, liksom. Jeg blir alltid på den siden, liksom. Så og jeg sa til den personen jeg var sammen at jeg hadde prøvd å få tak i meg, selvfølgelig. Men ja, så når det går til vennene mine, så er det liksom litt sånn kjip. Men nå skal jeg drikke den kaffen her. Det er jo så fint vær i dag. Det kan vi være på, men så ja, jeg tenkte å dra på butikken, kjøpe litt middag. Spise litt middag. Kanskje, jeg vet ikke om jeg har tenkt å spise middag, jeg altså. Det er jeg som ordner til middag i dag. Og så skal jeg begynne å øve til eksamen, så er jeg egentlig litt på YouTube, det ser jo ikke det. Så ja, jeg kan jo vise dagens antrekk når jeg er på vei til butikken. Eller skal jeg dra til butikken og sånt. Eller jeg tror jeg kanskje skal vise antrekk når jeg skal ut i dag. Jeg vet ikke om jeg gidder å sminke meg i dag, det tror jeg gjør litt. Men da begynner jeg ikke å sminke meg, først sånn rundt klokka 8. Det er egentlig det, og jeg må off... Men jeg får besøke meg i det rommet mitt. Skyt meg! Pisa! Nei, ikke pisa. Men ja, hvis det er hvordan dagen bringer, så oppdaterer jeg selvfølgelig løpet av dagen. Så skal jeg snart 3. Jeg sto opp i sommer 3 timer siden. Nei, men i dag så skal jeg øve. Jeg tror det er best for meg at jeg øver litt i noen timer. Og så er jeg ute med venner. Og i morgen øver jeg hele dagen. Og på mandag. Ja, egentlig det. Så jeg må gjøre det her, ja. Vi snakkes.
Jeg gidder ikke ta med kamera på butikken, for det tror ikke det kommer skje noe der. Jeg tenkte kanskje jeg skulle ha litt mathår, siden jeg får litt innhold i denne vloggen her. Sortering, men fy faen, det er så varmt. Jeg har på russegenser med sippen min, liksom. Hoodien. Og fy faen, det er så varmt ute. Altså, det ser over seg, men når man går så er det fucking, det er så varmt ute. Så det jeg kjøpte meg, det er Alpro. Jeg visste hva dette er, så det er det. Alpro sin barista almond. Den elsker jeg, altså, gjort til kaffe. Jeg har brukt altså vanilje. Tine sin vaniljemelk, men de hadde det utsolgt, så da... Jeg skjønner sommeren kommer da. Ja, og så kjøpte meg to kasser. Til meg, ikke meg selv. Den er til broren min. Broren ville ha Big O'en med pepperoni, ost og skinke, tror jeg det. Så det fikk jeg. Og så kjøpte jeg meg, jeg synes at den fra Peppers er veldig god da. Den med skinke, pepperoni og kjøtt. Chipotle. Chipotle. Den synes jeg er veldig, veldig god. Jeg kjøpte en Pepsi Max til meg selv og en til broren min, men han fått den. Pepsi Max. Og en Monster til kveld. Det trenger jeg veldig, veldig godt. Og en muffins. Jeg må ikke hjem på do. Men broren min er dusjen, så det passer perfekt natt. Men da tenkte jeg å sette Esa ta Pepsi Max. Pepsi Max og den muffinsen der. Og så ser jeg litt på YouTube og Netflix. Jeg vet ikke hva jeg driver med. Jeg må egentlig rave opp for do, så det er det. Men fy faen, alle prøver å ringe meg, men jeg tror jeg skal ringe tanta mi. Og hun er i bursdag, så tenkte jeg det var litt hyggelig å ringe henne. Men fy faen, jeg må så pisse at det er umulig. Den info trengte dere absolutt ikke vite, men ja, ja. Hei, i dag er det tirsdag 7. juni. Klokka er 00.11. Her driver jeg. Er på kjøkkenet. Øvetid. Praktisk eksamen. Det er sånt. Så her... Ja, og jeg gleder meg. Jeg får ikke mye søvn i natt, men det skal jeg ta igjen på torsdag. Mest og mest. Nå er klokka, ja. Sorry, men hvertfall synes jeg klokka 3. Det verste med meg er at jeg utsetter siste liten. Og jeg jobber, jeg lærer best under press. Det vil si, jeg tar alt i siste liten. Nå lærer jeg best, nå klarer jeg det bedre. Hvis jeg hadde øvd det, begynne på lørdag, eller fredag. Jeg hadde ikke klart å tenke. Det klarte jo hele musikken. Så... Prøving. Jeg har gjort min hyperrutine. Jeg har tatt på selvtan. Og så får jeg bare... Jeg setter uansett ikke eksamen bare for klokka 11:30. 11:30 mener jeg. Så har jeg stoppet stort klokka 12. Kommer litt før. Så jeg slipper å stoppe klokka 6, liksom. Kan stå opp litt sånn 7-8 tiden. Men jeg tror min søster stod opp 8. Ja. Min hjelpe søster stod klokka 9, liksom, så... Ja, nei, jeg vet ikke. Vi får se. Vi gjør, vi snakkes i morgen. Ja, ha det. I dag så er det egentlig onsdag. Og jeg hadde jo eksamen i går. Altså, jeg var jo oppe til klokka 2 for å øve til eksamen. Og jeg var så stresset over det med eksamen. Det er først sånn... Praktisk eksamen. Jeg må lade batteriet. Faen. Og sånn til jeg måtte selvfølgelig... Og så var det sånn der med sånn der muntlig greie. Og jeg var mest stresset over muntlig delen. Sånn... Jævla mye. Jeg var så stresset for den muntlig delen som sykt. Men det gikk veldig, veldig bra. Jeg besto. Jeg tenkte det er ikke vitt at jeg sier karakter. Det er mellom meg, holdt jeg på å si. Men jeg føler denne vloggen her, første juni-vlogg, har vært veldig lenge, og det er 7. juni, pappa bursdag, og så har jeg fått pakke fra make-up-peka, men jeg tenkte det kan jeg ta opp i neste vlogg, og tenkt at om en uke, neste fredag, så får jeg sommerhøret. Det er sykt, men jeg håper at dere likte den første juni-vloggen, så jeg kommenterer hva dere vil si kanskje neste juni-vlogg og sånt, eller hva dere vil se fremover på kanalen min og sånt. Og da snakkes vi med sannsynlig i neste video.